Hei sammen folkens, og velkommen tilbake til videoen min kanal. I dag skal jeg prøve noe ekkel mat, tenker jeg. Jeg tenker dette blir kjempeenkelt. Jeg skal ta pølsebrød og melis. Så da lager vi melis da. Det er bare å kommentere nede hvis dere vil ha mer sånn matsmakingsvideoer. Da er det bare å blande med melisen. Oi da. Ok, jeg klipper til jeg er ferdig med melisen, så sånn, melisen er ferdig. Da ser dere melisen der. Nam? Hva overraskende da? Godt, jeg tror jeg faktisk skal lage flere. Anbefaler jeg pølsebrød med melis. Det var utrolig godt. Hvis dere vil se meg gjøre enda en sånn her smakevideo, så er det bare å kommentere det nede i kommentarfeltet. Jeg sjekker det hver dag. Så jeg sier bare tusen takk for at du så på, legg en like, abonner hvis du er ny, så ses vi i neste video. Ha det bra!